sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og nå skal vi åpne augustboksen av pauseboks. Nei, september. Han sendes jo ut 15. Ja. Så det er septemberboksen. Septemberboksen av pauseboks. Back to school. Ser ut som temaet er den måneden her, og det er jo logisk det. Det første jeg tar opp er den her. De er The Protein Ball. Sitron og pistasje. Ja. Oi, oi, oi. Jeg er skeptisk. Vi har ikke vært veldig heldige med... There's no good way to say it. Men vi har ikke vært veldig heldige med... Med disse ballene. Før vi har hatt mango og kål. Kål, da. Ja. Kål. Den der er vegetariansk, glutenfri, det er ikke noe GMO, så... Ikke noe tilsatt sukker, han er vetefri, og det er ikke noe meieriprodukter inn. Så hva er det egentlig igjen, sier jeg da? Sitron og pistasje, tydeligvis. Veldig spent på den, og skal selvfølgelig gi det en sjanse, men håpet... Men din passer jo fint til deg, så da kan du ta den, det er greit. Jeg tok opp den her, det er The Giving Tree, som er da blandet sånn grønnsaks potetgull ting. Ikke potetgull da, men grønnsakschips heter det. Det er bildet av en brokkoli i et gestkar her, så jeg regner med at det er det det er. Og den her tells som en av dine fem om dagen, og det er 110 kalorier per pose. Så har vi fått et sånt rør som det her, det har vi fått en annen gang også. Mm. Og det her er Wildson Elite Nutrition, og det er... Chili? Det er en blanding av nøtter, frø og kokos. Og den er glutenfri. Jep. Og en veldig fin sånn snack spouter, slenge i veska, og så er man fornøyd med det, liksom. Dette er Raw Oscarob Nibbles. Altså... Nei, en Oscarob. Hva? Jeg har ikke peiling på hva det her er engang. Det ser ut som det er sukkerert. Carob er tydeligvis da denne frukt, eller grønnsaken eller noe sånt. Ja, det er glutenfritt i hvert fall, og vegetarisk. Vegetariansk? Vegetarisk. Anywho. Så har vi en bar. Det her er Taste of Nature Blueberry. Den ser veldig, veldig god ut. Jeg lurer på om jeg skal ta meg på jobben i morgen og spise til lunsj. Men det er i hvert fall da økologisk frukt og nøtter som er i den her, og med blåbærsmak, og blåbær er jo alltid godt, så den her tror jeg faktisk ender i veska mi og blir med på jobb i morgen. Kanskje jeg kan ta med den neste da. The Primal Pantry. Hasselnøtt og enten så er det kakao, eller så er det kakao-greiene. Jeg tror det er kakao-greiene. Ja. Det er da... Skal vi se. Det blir da hasselnøtt og sånn kakao, eller rå kakao er det vel egentlig, sånn veldig konsentrert. Ikke, kanskje ikke helt for meg, for jeg tror den kommer til å bli veldig mørk, men det er veldig greit å ha. Jeg skal selvfølgelig prøve hvis vi åpner den. Helt til slutt så har vi den posen her med Linwood's Snackets, The Healthy Seed Snack. Det har vi også fått en sånn ekstra sånn liten brosjyr om, og det her er med spicy tomatoes og tomat. Og så som dere ser her så finnes det tre forskjellige. De har i super seed, og så har de banan og kokosnøtt, og så er det da spicy tomatoes som vi har fått. Og det står source of protein på den, og det liker jeg. Og jeg har litt sånn blåmuggost i kjøleskapet, så kanskje jeg kan smake på den sammen den har, kanskje. Men altså, sikkert godt å spise for seg selv også. Den gangen her så kommer ikke jeg og Guro til å smake på noe i videoen, fordi alt vi fikk er ting vi gjerne vil ha å spise som mellommåltid. Så derfor så kan vi ikke åpne det nå. Men hvis dere har lyst til å lese mer om pauseboks og hvor mye det koster og sånne ting, så linker vi nettsiden deres under her. Vi betaler ca. 260 kroner, kommer an på kursen i måneden. Nå vil vi få en annen sånn... Typeboks fremover også, som med litt mellommåltid og snacks og sånne ting som vi gleder oss til å vise dere. Så da kan det hende at vi avbestiller pauseboks. Det kommer litt an på
hvordan vi liker den andre. For jeg tror ikke det kommer til å være nødvendig å ha begge to, for jeg tror de blir relativt like akkurat der. Men vi er veldig fornøyd med Pausebox hittil i hvert fall. Og den måneden her synes jeg det var veldig mye bra, og veldig mye godt, tror jeg. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!